Mein Dame og Herre. Det historisk Westgate Resort and Casino I Las Vegas. Scenen der King of Rock and Roll Elvis Presley fremfurt no en av dustest sangin no en sin, Suspicious Minds, Love Me Tender. Stolt presenter a Queen of Jazz Angelina Jordan. Angelina skal ut fri en natbeh. Two show handles. 19.00 og 21.30 den 29. Etter er med hart arbeid og optriden over hele averden. Optra for konger, presidenter og andre dignitærer. Og utsolgt show etter utsolgt show for 6 Angelina Jordan for en nat. Billetter tilgjengelig gjennom Ticketmaster eller angelinajordanofficial.com.